sette deg ned. Rack City, det var sånn det ble. Ta med damene, sa homie, nei, du får ikke være med. Nadderud vårt fødested, oss du kan ikke overse. Prøv deg lille fitte her, du får nok aldri fred. Så la meg starte med å si at disse gutta lager liv. Leverer leven, det blir sjalusi. For bussen kalles attraktiv, vi overdriver ikke. Gutta vet å klikke, du bør komme deg av gårde. Nå vi ber deg om å stikke, er i toppen, er i keten. Penger har vi ganske masse, gutta drikker ganske fort. Og kalles bunnslam i klasse, det er RC 2016. Det blir overflod av overklasse, overalt av overtaket, overta med klasse. Kara kalles konge, kongene kaller er for shit, bro. Kommer i gjenger og slenger og denger vi penger. Du henger med hul litt lenger, så pass opp litt. Det her er gutta ifra Nadderud. Kødderud, prøverud, vi kaller er for dritt. Tar deg med destinasjonens sted som kalles Rack City. Tar deg høyere, for gutta tar deg med til stedet du vil se. Put fucking senda om, for gutta fra RC. Vi gjør det største, har faktisk gjort det hele tiden. Gir deg første klasses kvalitet helt siden 1997. Og gutta holdt det jævlig ekte. Disse gutta, de er bautar. Gutta dine kan ikke nekte. What? Vi bare smeller opp og får med alle sammen. Denne bussen er ikke lekerus som piller ifra Drammen. Sa du søppel? Ja, det stemmer nok. Det er ikke veldig merkelig. For opphavet til søppla stammer garra ifra Eikely. Rack City, disse gutta er ikke svake. Vi tar ett steg fremme, slutt av flere skritt tilbake. Det er RC opp i toppen, det var sånn det ble. Er ikke akkurat så rart, for disse kara kan du se på alle forsider. Er forbilder, er foran deg til alle tider. Første klasses individer over er til alle tider riktig. Du kan ikke gjøre annet enn å hylle alle damene i kø. Du skulle tro vi kunne trylle. Tar deg med destinasjonens sted som kalles Rack City. Tar deg Jepp, bussen vår er stappa kun med tiere. Birds flyr høyt er digge, og vi digger det. Du ligger ned på bonsen, vi får ikke gjort noe med det. Gutta roper skål, du veit at vi regjerer. Tar deg med.